Det er torsdag morgen. Vi er her på gatebil Rudskogen, hvor vi skal kjøre konkurranse i helgen. Scandinavian Drifting Series runde 3. Jeg ligger på 9. plass sammenlagt. Dette blir utrolig spennende. Bilen har gått gjennom teknisk, vi har shina, og vi er klare for å kjøre trening. Nå klokka 12. Senere i dag blir det kvalifisering, og det er sinnssykt mange dyktige sjåfører som er med i denne serien, så dette er spennende. Men vi har gjort mye endringer på bil. Allting virker og ser ut og fungerer kjempebra, så jeg er utrolig spent. Litt en gave fra Max Sol her. Vi får se hva det er. Se her, vet du. Skal det bli fresh gummi og se da, hurtig forseiling. Etterpå skal vi shine opp bilen. Tørkeklut og sprutetuter og svamp. Takk til Max Sol. Da er det tid for første trening for dagen, og dette kommer til å bli kjempespennende. Da får vi prøve. Og med hele utvekslingen i girkassa, så den går mye lettere. Og, så nå er utvekslingen helt feil. Så nå driver vi og tester litt, og Øyvind her, han spiser sjokolade. Så vi driver og tester nå, og så får vi ta på treningspost 2 og se hvordan det blir. Men sånn blir det jo. Jeg har ikke testet bilen etter styringen eller det vi har gjort, så det blir veldig bra det her. Det blir bra det her. Da har vi vært ute og kjørt trening. Og gutta ler, for det her funker veldig dårlig. Vi har gjort endringer på bil, vi har ikke fått testet. Så nå er Carl hvert øyeblikk, og vi får bare gjøre det beste ut av det vi har. Det blir bra. Det blir bra. Jeg har trua. Da er vi klare for kval. To rønn. Beste som teller. Så 32 stykk som kommer videre av, jeg vet ikke hvor mange der, 50 eller noe annet. Så lenge jeg kommer med, så er jeg fornøyd. Så vi bare tar det derfra. Hvorfor har han ikke kjørt ennå, Rune? Jeg er litt usikker. Jeg snakket om han da kanskje hadde møtt opp for sent, men jeg vet ikke helt hva som skjer. Da er vi ferdig med kvalifiseringsrønnene. Egentlig så skulle jeg sagt kvalifiseringsrønnene, for det er egentlig to kvalifiseringsrønn i drifting. Men med en liten misforståelse så kom jeg for sent til start. Så jeg fikk bare kjørt ett, men jeg tror det klaffet veldig bra. Jeg var ikke poengsummen enda, men jeg håper og tror at vi er videre blant de topp 32 av de 48 sjåførene som er her. Så jeg får bare krysse fingret, sette oss ned og slappe av litt, og vente på, så vi får se poengsumma som kommer etter hvert. Da har vi kjørt kvalifisering her i dag. Jeg kvalet på 18. plass. Det er ganske langt ned på lista, men vi er heldigvis videre til topp 32 finaler i morgen. Og han vi skal møte, det er en fra Danmark, Mikkel Kraus. This guy! This is gonna be fun. Yeah, it's gonna be fun. Yeah. So he's driving a BMW and driving my Supra, and we're gonna show some good battles tomorrow. We sure will. You ready? Yeah, I'm ready. Yeah, cool. Hard. Hard.
fredag her på Gatebil Rudskogen. Vi skal ut nå og kjøre trening for topp 32 finaler. Som vi kan kjøre etterpå. Vi har gjort litt endringer på utveksling på bil nå. Vi sliter litt med å finne riktig gir og riktig turtall, så fått lånt noen drev nå og prøver å teste det på den treningen her og håper at det blir bedre. Det kommer til å bli kjempespennende og gleder meg mye til finaler i kveld. Ute og kjørt trening. Dette fungerer bedre og bedre. Vi gjorde litt mer justeringer på bil. Følte at det ble kjempebra. Så jeg gleder meg veldig mye til konkurranser senere i dag. Hva tenker du nå? Jeg tenker at denne er jævla fin. Denne. Og den. Fungerer jævla bra. Det tenker jeg nå. Men jeg føler det sitter bedre og bedre nå på treninga nå, så traff det egentlig veldig bra. Men jeg må få bedre beite i bil. Er du klar for SDS? Topp 32? Ja. Da er vi klare for topp 32 finaler her på Gatebil. Jeg skal møte danske Mikkel Kraus, kjører en BMW. Jeg gleder meg veldig mye. Vi har fått litt stell på bilen nå. Så jeg går inn i den konkurransen her med ingen forventninger og forhåpninger. Vi får bare se hva som skjer, og så håper jeg at det kommer til å bli veldig, veldig gøy. Morgen! Er du klar for å kjøre nå? Litt mat i magen, så er vi klare nå. Synes jeg resten begynner å bli litt tight, jeg. Ja, jeg må trykke i magen når videre kommer. Ja. Er det både framhjulsdriven og bakhjulsdriven? Yes, strekker begge hender da. Så holder du den lenger. Ja, nå sitter vi og ser på livestream på YouTube her og følger med på andre gutta, og det er fæl kjøring nå. Så sitter vi her og monner oss opp for å prøve å gjøre 15 sekunder med bra kjøring. Men det er fint vær og bilen funker og ja, må gjøre sitt beste.
gjorde å kjøre rasebil også. Jeg har ikke sett rønnen enda, men var det? Kline hotell inn i første. Jeg bare tenkte den her, nå går det dritlig sånn. Da er vi videre til topp 16 her i STS. Det har vært litt tøff konkurranse. Det ble one more time, altså vi måtte kjøre om igjen, for det var veldig mye likt. Det var litt roting av oss begge, men dritrom kjørt av Mikkel. Men i morgen i topp 16 møter vi Formel driftfører Simen Olsen, og han ligger veldig bra høyt oppe i serien i FT. Så her er det bare å gå over bil, sjekke over og være klar til å slå ut Simen i morgen kveld. Hvordan har det gått i dag? Veldig bra. Alle tre gutta. Alle tre gutta videre til topp 16. Utrolig moro. Jeg måtte kjøre alt jeg kunne for å gå videre, og det gjorde vi. Det var sinnssykt fett. Og så koser vi oss med litt nachos i kveld, og så er det topp 16 i morgen. Det er lørdag her på gaten i Rudskogen, og i kveld skal vi kjøre topp 16-finaler. Jeg møter Formula driftfører Simen Olsen, så det kommer til å bli en veldig hard og spennende battle. Rune her bak har gått over bilen, så den er i toppstand og klar. Jeg gleder meg veldig mye til å få kjørt mer bil i dag. Jeg er nå klar for topp 16-finaler her på Gatebil, hvor vi møter Simen Olsen. Dette kommer til å bli dritspennende. Følg med! Vi slo ut Simen Olsen. Det var en grisefeit battle. Han traff meg i ene zona, så jeg tror de dømte en feil på det. Jeg er glad for å komme videre. Jeg er glad for å kjøre mot Simen. Det var dritkult. Han kjørte en magisk lead-linje, og det var en fryd å følge han. Jeg var så nervøs på starten. Jeg vet ikke hvorfor jeg blir så nervøs, men det er en del av sporten, og bilen føles fantastisk. Og jeg er glad for å være videre til topp 8. Yes! Dessverre har Andreas slått ut, så da møter jeg Kevin Brunberg, som Andreas stoppte mot nå. Han kjører litt gromme dekk, så vi er veldig usikre, men jeg føler at jeg har gått klem i bilen og gått grep i bilen. Så jeg spurte Andreas nå om han hadde noe overtak på grep, men han sier nei, så da prøver jeg å prøve vårt beste. Han kjører en jævla grom Volvo, så jeg er nervøs også, vet du. Det er nerver. Og det er moro, da. Nå er jeg bare i topp 8. Hva skjedde nå sånn kjapt, Rune? Han begynte Brunberg, røk aksjeltrø og brøyt. Så er vi videre til topp 4. Hva skjedde? Vi får høre nå.
tryckslang. No boost. Synd då. Ja, nej men kör hårt. Jävligt bra kört. Detsamma. Kör hårt. Har du tryckslange på bilen hans? Hva skjedde på døra di, ja? Nei, jeg ble trøkket inn i svingen, så han renna litt, så vi bare teipet sikkert han detter i bordet, og så blakket jeg. Da kan jeg bli disket, men det detter han deler. Denne? Nå skal jeg og Øyvind få drømmescenario, og vi møtes i finalen. Hvor har du, Agnes? Ja, det gjør jeg, da. Endelig. Skal du igjen møtes i en finale i en driftig runde? Dette er drømmen lenge. Fortjent. Han har det, virkelig. Han har drømt deg så lenge. Nei, jeg rotet det skikkelig til, faktisk. Jeg var liksom ikke nervøs, men jeg bare etter faen. Du bremsa sånn. Jeg vet det. Kom igjen! Jeg vet det, folken! Hvor er det, Agnes? Gratulerer! Dette var helt sykt! Gratulerer! Dette var helt rått å få kjøre her sammen med bestekompisen min, Tor Anders, på hjemmebane i Rakstad. Alle familie og venner er her. Det er helt sjukt fett. Ja, og den fighten her, den så... Den, jeg tørte ikke si denne var og stelte oss den i dag, men det var en drømme, et drømmescenario. Absolutt. Og så blir det faktisk virkelighet, Tor Anders. Jeg vet jo, Øyvind har jo drømt om å møte meg i en finale i så mange år nå. Vi har møtt hverandre to ganger i battle, og jeg har slått den hver gang og irritert den noe jævlig, tror jeg. Så dette fortjener Øyvind så jævlig bra. Det er som han sier, vi er beste kompiser, og unner han dette her. Virkelig, han er en jævel til å kjøre. Nå vinner han vel faen meg Breisland i morgen, så blir det jo. Hva er dine tanker om denne weekends driving? It is so hard to drive with all these crazy people. So good drivers. It has been really challenging. I do a lot changes on the car. Car is perfect. Battling my best friend Øyvind in the final has been a big dream for him and me for a long time. So finally it happened and he got the win and it's really good. Yeah. Faen, jeg rotet det til i finalen. Faen, altså. Nei, øy. Ja, jeg er jo gæren. Hva lå du i serien innan der? Nine. Ja, det gir jo mye. Ja, det gjør det, faktisk. Og även toppen ble utslagene, så det kommer nok etter om en hel del. Dette var fett. Dette var fett. Ja, det var drittmoro. Da var det finalen mot Øyvind. Øyvind tok jo seieren, men vi fikk en god andreplass. Jeg er kjempefornøyd med det. Så det var... Det ble ballplass. Det er vi fornøyd med. Da har vi akkurat kjørt finale mot Tor Anders. Jeg har møtt Tor Anders to ganger i konkurranse før. Han har slått meg begge gangene. Så endelig kunne jeg møte han her på hjemmebane. Og slå han! Det var sykt fett. Det er noe vi har drømt om lenge. Å kunne showe foran hjemmepublikum. Jeg har masse venner og familie her i dag. Så kunne kjøre og lage et bra show for alle sammen. Det har koset meg skikkelig. Det har vært en dritfett. Jeg håper dere har koset dere. Fantastisk er det her på Rudskogen. Woo! Finale? Ja. Det gikk jo veien det her, for en gang skyld. Den har virkelig jobbet for det i dag, for å si det sånn. Den bilen har ikke klart å gjøre noe mer enn det den har gjort i dag. Det har vært maks av alt.
Og at den fortsatt er hel, det er bare flaks, for å si det sånn. For det, ja, det er noe litt flere arr på den i dag enn det var i dag tidlig. Men ja, alt i alt har vært en jævlig bra kveld. Det har vært helt sinnssykt. Og i hvert fall å kjøre mot Ringnes i finalen, det var jo bare prima. Så det var gøy. Det var dritgøy. Det er helt fantastisk. Jeg har kjent de gutta her i noen år nå, og vi er veldig gode kompiser på fritida, og her selvfølgelig på gatebil. Og endelig se dem i en finale, noe de har snakket om i så lang tid. Jeg unner begge å vinne STS, men å se dem i en finale spiller ingen rolle hvem som vinner. Det er bare drittøft. Og finale med Øyvind i en driftingkonkurranse. Endelig! Vi har fleipet sammen så mye om dette her. Øyvind har alltid drømt om å slått meg, og det gjorde han nå. Jeg har vunnet over han to ganger før tidligere, og han har sagt han skal ta meg en dag, og det skjedde i dag. Gratulerer så mye til Øyvind med førsteplass i STS, runde 3 her på Rundskogen. Nå skal vi slappe av, vi skal kose oss og ha en superfet kveld. Det er søndag og siste dag her på gatebil i Rundskogen. Nå er det tid for Breischeid-konkurranse, men først kvalifisering. Resultat, hvis det er fra kvalen. Øyvind er superstressa, sitter rolig som skjæra på. Alt er litt spennende med listen, så tar det alt så lang tid. Alt er litt spennende, men vi håper vi er videre i hvert fall. Da er vi videre til finaler her i Breischeid på Rudskogen. Kvala inn til en bra fjerdeplass. Veldig fornøyd med det, og igjen må jeg gratulere selvfølgelig Øyvind Bogen, som kvalifiserte på førsteplass igjen. Men det er i finalen det gjelder, og da skal jeg gjøre mitt beste for å slå den. Vi må bare prøve. Da er det tid for Breischeid-finaler her på Rudskogen, og denne gangen håper jeg det kommer til å gå helt til topps. Det har vært kjempegøy. Da er det finale i Breischeid. Tor Anders, kvala nummer 4. Øyvind på første. Det var vel litt surt, men som jeg sa til Tor Anders, det er ikke kvalen som gjelder, det er finalen. Så må vi se da om han klarer å kneppe opp det ekstra lille hakket som må til for å slå Øyvind i Breischeid. Klar? Vi får prøve da. Ja, da er vi klare. Absolutt. Dette blir fett. Hvordan gikk første denne? Helt sinnssykt. Jeg gjorde en ny vri. Gikk inn mye hardere. Kjørte, tok i skikkelig, så jeg fikk lada ordentlig igjen. Ordentlig vinkel inn mot de dekka jeg ville se i inngangen. Og ut, og perfekt. Og Iranne spotta for meg og sa at det var kjempebra. Jeg følte det var bra, hun syntes det var bra, så da håper jeg at det blir bra. Og håper jeg videre til topp 6. Thank you.
trener. Øyvind Mogen! Oi, oi, oi! Oi! Nå var Ringnesen stresset! Nå ble jeg stresset! Dette kan bli Ringnesen stor i dag! Han har hatt noen drømmer om å slå Mogen i Reisland i mange, mange år, helt siden han var 12. Og nå er han snart 42. Nei, ikke det, han er ikke det, han er jo masser. Mine damer her, vinneren av Reislanden på denne festivalen, den siste i Norge. Det er en glede å rope om Tor Anders Ringnes! Å, herregud! Endelig! Thank you. Gratis. Ja! Yes! Denne har satt litt langt inne, men du var definitivt best på de siste rønnene her. Det var ingen tvil. Og nå er det faktisk tårer. Nå er det tårer, dette har jeg ventet lenge på. Dette er dritgøy, og jeg må takke Øyvind Bogen. Han har gitt meg noen tips altså, for å få kjørt og få klart på slotten. Og Øyvind, jeg tror du skulle angre deg litt på å gitt meg noen tips, for den funket jævlig bra. Altså. Grattis. Takk. Han trengte eksperthjelp, men noen ganger så er gode venner godt å ha. Absolutt, det her er bare en løsning. Vi snakket med i går kveld igjen hvis vi står her på dag igjen. Det er en dag drømme jeg. Det er stor gratis til Torabres. Det er dritkult. Vel kjørt. Jeg bomma litt, men så det er noen ganger. Vi har hatt mye bra her før, så stor gratis, Torabres. Det er det jeg forteller. Ja, ja, da var dagen her hvor jeg endelig vant Breiskjæren på hjemmebane. Det har jeg aldri gjort på disse 16 årene jeg har kjørt. Jeg har vunnet på Vålebanen flere ganger, men ikke her hjemme. Så dette føltes utrolig gøy, og faktisk også å slå Øyvind Bogen i finalen, som er en av mester på Breiskjæren. Han har vunnet i så mange år, så dette er veldig gøy. Stor gratis til Ringnesen. I dags aften, ass! Best vinkel, absolutt nærmest dekkstabberen på gamle startstrekka. Tor Anders Ringnes! Gratulerer så mye! I dag går ingen over Ringnes hiten. Det er helt rødt kjørt. Kanskje det aller feiteste Breislandrunnen jeg har sett. Helt sinnssykt. Faen, gutta. Dette er rått. Gratulerer så mye. Dette var gøy. Da er gatebil september over for denne gang, og vi har hatt en sinnssykt kul helg. Det har vært mye greier, men jeg føler at vi har fått til mye bra i helgen. Vi fikk andreplass på STS, og endelig så vant vi over Øyvind Bogen i Breisleden. Men det skal ikke være med meg skryte meg uten Rune og Eriane her, så hadde aldri dette gått. Da hadde ikke bilen vært der, jeg hadde ikke vært der, og ha med seg to dyktige personer som det. Det betyr ekstremt mye, så tusen takk. Jeg digger dere begge. Som sagt, gatebil er over. Da er det konsentrert seg om roadshow til uka.